Ja, etter nederlag er litt uvant for Rosenborg i år. Det kom her i Molde på Aker stadion. Ja, det gjorde det. Vi er ikke så vant til det, og det er egentlig veldig godt. Det er lenge siden i hvert fall. Så. Men det er en jevn kamp. Det bølger frem og tilbake, som du sier. Og Molde har jo skapet flere sjanser enn oss, og da er det vel greit med Molde seier. Du hadde et par mann som sto over. Hvordan var det Rosenborg-laget du stilte i dag i forhold til det som du helst ville ha stilt? Nei, men vi er, altså, det er jo ikke noe, i den situasjonen vi er nå, så ser man vel da at vi har vel litt mer tanker på onsdagen enn vi hadde her i dag. Og det bare var litt preget av at vi fyrte ikke på alle sylinderene i dag. Så det er en viktig kamp for oss på onsdag i semifinalen i cupen, så da skal vi være klar igjen. Men du synes det var greit at Molde vant i dag etter sjansene? Ja, det synes jeg. De skaper mer enn oss, og da er det vel greit.